Hei, jeg skal i denne videoen vise et verktøy som heter Slat, eller Erase på engelsk. Oppgaven jeg må løse er at jeg for hver kommune i Norge skal beregne det samlede arealet av vernet natur som vises med grønn skravur her, og det som er foreslått vernet som vises med sånn striplet skravur her. Nå er det sånn at disse to datasettene er delvis overlappende, slik at dette arealet her for eksempel vil da bli telt to ganger, både som vernet areal og som foreslått vernet areal. Antagelig så er det siste datasettet her foreslått vern ikke helt oppdatert, siden en del av dette foreslått vernet arealet faktisk nå er vernet. Før jeg beregner arealet av det foreslåtte vernede arealet, skal jeg da ta bort den delen som er overlappende med vernet areal. Og det er akkurat det som verktøyet Slat, eller Erase, gjør. Når Analysis er aktivisert, er verktøyboksen tilgjengelig, og vi åpner den. Og Erase er et verktøy som finnes i Analysis Tool under Overlay Tools-boksen. Starter det ved å dobbeltklikke på det. Det lønner seg alltid å sjekke hjelpemenyen i ArcGIS Pro, og med å bare bevege muspekeren over spørsmålstegnet, så får man frem en kort versjon av dette. Her får man også en illustrasjon, at vi her trenger et input feature, og en erase feature, som da sletter den delen som erase feature dekker. For vårt tilfelle så ser vi at det som er foreslått vern, som er disse linjene på skrå som skravur, det er input feature, og så bruker vi da det vernede arealet, som er den mørke grønnfargen, som erase feature, og derfor sletter vi da fra det foreslåtte vern det som er allerede vernet. Og vi får en output som er da det gjenværende foreslått vernet. Så input feature setter vi som foreslått vern. Erase feature er det som er verneområdet. Og vi gir dette et navn. Vi klikker på run. Og prosessen er da ferdig. Og det nye temalaget er kommet opp i Contents. Hvis vi slår av det gamle, så ser vi at det ikke lenger er overlappende med temalaget for allerede vernet arealet. En ting vi kan legge merke til som blir veldig tydelig hvis vi slår av temalaget for vernede områder, er at det er noen små striper her. Dette kunne jo da ha vært at det foreslåtte vernarealet som er litt grann utenfor de eksisterende, men det er mer sannsynlig at dette er feil som er innført. At dette er bare små meningsløse polygoner. Det kan vi løse med å sette en toleransegrense. Hvis vi sjekker nå med måleverktøyet for hvor stort dette området er, det er ca. 0,01 meter, så en veldig kort avstand altså. Vi kan sjekke et sted til, måle på nytt, ca. 0,01 her også. Så vi kan prøve å kjøre denne erase en gang til med de samme input feature, samme erase feature, men nå så setter vi noe som heter cluster tolerance eller XY tolerance. Det var ganske lav denne verdien, 0,01, men vi kan øke den til, la oss si, 0,05. Og dette er da meter, siden vi har UTM-koordinatsystemet. Så da skal i prinsippet slike meningsløse polygoner slettes. Klikker run igjen. Vi har brukt en toleransegrense på 0,05 meter, er at ikke alle av disse slivers, eller meningsløse polygonene, forsvinner. Det er en gjenværende stripe. Hvis vi måler hvor
faktorene. Kan vi justere 1,17 her. Da prosessen ferdig. Og nå har vi prøvd med litt forskjellige XY-toleranse. Med 0,05 meter var det ikke tilstrekkelig. Og med å bruke en 3 meter så fikk vi bort også den siste gjenstridige sliversen her. Så i alle fall for Smøla kommune så fungerte det bra med en XY-toleranse på 3 meter.